Kom pust for meg, vesle sønn, pust av fabrikken. Jeg skal puste deg lykkelig. Jeg skal puste deg trøtt. Trøtt og lykkelig skal jeg puste deg, vesle sønn av fabrikken. Kom til meg, vesle sønn. Jeg skal puste deg. Gammel skal jeg puste deg. I øyra mitt puster fabrikken meg gammal. Fabrikken puster meg ung. Liv puster fabrikken meg. Øyre, munn og hud, alt gir jeg til fabrikken. Fabrikken ber om alt jeg kan gi. Jeg gir han alt han ber om. Hud og hår, øyrer og tunge, hals over hoved. Alt fabrikken krev foran av meg, den svarte sønnen sin. Fabrikken vil eie meg. Lik en ung elsker, lik en gammel far, lik en dobbeltbunden mor, vil fabrikken binde meg, ha meg for seg selv. Fabrikken vil ikke dele meg med noen, sier, gi meg alt, og du vil få tusenfall attende. Fabrikken vil ete meg, sluke meg, melte meg, spytte meg ut som avfall. Som en forurening av det ytre miljøet vil fabrikken drite meg ut. Når jeg så en tom for ungdom, uten ungdomskraft, har jeg ingen verdi for fabrikken. På dødens rand roper fabrikken at det må komme. Jeg får ikke puste, roper fabrikken. Pust for meg, min svarte sønn. Pust av fabrikken. Pust for meg, og jeg skal puste deg. Puste deg gammel, puste deg mett, puste deg trøtt, puste deg lykkelig. Pust for deg videre. Pust for meg, svarte sønn, og du skal bli gitt evig liv. Pust for meg, og jeg skal puste deg dødens gåve. Nasebordene dine skal bli svarte som fabrikken puster svart.